Beste trønder skal gå av stabelen her på Sætra i helga. Hvordan ser du fram til det? Nei, det blir kult det. Det er jo artig at Reidar og Thomas drar det i gang. Og så håper jeg først og fremst at det blir en vellykka og bra turnering og arrangement. Og så hadde det selvfølgelig vært artig å stukke av med sjekken på lørdag. Hva betyr det for en spiller som er med på såpass mye som du er, å komme tilbake til Trondheim og på Sætra og spille i sånn type turnering? Nei, først og fremst er det artig. Og så selvfølgelig så 50 000 er mye penger, men først og fremst er det artig at de klarer å hente inn noen gode spillere, og at folk er med å stille opp. Og det er på en måte viktigere enn den økonomiske biten. Det er først og fremst en kul turnering det her, mer enn... Ja, det er jo ikke noe rankingpoeng eller noe sånt vi spiller om, så først og fremst blir det bare en morsom helg. Hvem ser du som den største utfordreren, eller hvem regner du som favoritt, selv om mange kanskje har deg som eneren? Ja, jeg er nok sikkert blant favorittene, og så blir det jo klart at Christian Krog og Reitan blir gode ute på her dem, og så blir det sikkert Lars Martin og på litt outsidere. Er det noen lokale helt da, tror du, som kan overraske da, noen som kjenner banen godt? Ja, det er selvfølgelig, det er 18 hull, og alt kan jo skje sånn sett, men jeg er 80% sikker at det er en av de femmene jeg nevner noe som er så mye. Verdens beste trønder, har du noen sjans på? Jo, vi alltid har sjans, det har vi. Men jeg tror Elias har vært alt stor favoritten. Men får vi god rytme og god dag, så kan vi ta han da. Det er ikke noe tvil om. Men det blir litt tøft å slå han, tror jeg. Men jeg tror jeg blir klar til lørdaget. Hva tror du, hva må man ned på i forhold til å vinne på en sånn turnering? Jeg tror, jeg mener, litt om hva forhold, det har ganske mye å se, men hvis det er en fin dag, så jeg tror det må ned i 65-64, tror jeg. Hvis ikke noe lavere, men jeg tror rundt 64, tror jeg. Men det er muligheter, så du går kromme nakken og... Jo, det er selvfølgelig alltid. Jeg er konkurransemann, så det jeg konkurrerer til slutt, men ja, det blir artig. Det blir en kjempehelg, tror jeg. Jeg gleder meg.